tilbake til Treningsfrues YouTube-kanal. Nå er vi i rute, for nå er det video hver eneste søndag, så det er veldig gøy. Denne gangen så har jeg stjålet en smoothie-oppskrift fra Victoria, som mente at det her gruset havregrøten min. Så jeg tenkte jeg har ikke testet den ut, jeg har ikke forsøkt å lage smoothie, men nå skal vi da lage Victoria sin smoothie, som hun mener slår havregrøten min. Det du trenger er ett glass vann. Du trenger peanøttsmør, eventuelt mandelsmør. Jeg tror det blir litt bedre med peanøttsmør. Frossen spinat og proteinpulver, gjerne sjokolade. For sjokolade og peanøttsmør, bra kombinasjon. Så, jeg har som sagt ikke laget den her før, så jeg bare krysser fingrene på at det blir bra. Jeg vurderte å ta opp en banan, men nå skal vi følge Victoria sin oppskrift. Så da starter vi med frossen spinat. Da putter jeg oppi 5 sånne. Ja, la de være litt kalde, for da blir smoothien god og kald. Og så peanøttsmør. Skal vi se. Og da tar vi 2 teskjer peanøttsmør. Og så 1 scoop med sjokoladeproteinpulver. Og proteinpulver gjør jo også at smoothien blir litt sånn fluffy, så den blir fin i konsistensen. Og så 1 glass vann. Da håper jeg det er nok vann, om det ikke er for mye. Det finner vi ut av. Oppi der. Nå holder jeg for øra. Det lukter godt i hvert fall. Det lukter peanøttsmør. Se da. Det var litt mye vann, så den ble litt flytende. Men den skal jo drikkes. Skal vi se da. Den smaker jo masse peanøttsmør, så er du glad i det, så er den her kjempegod. Og så ble den litt sånn kremete i konsistensen på grunn av proteinpulveret. Nå svetter jeg, for nå er det så varmt her. Svetter jeg på overleppa nå, eller? Men jeg ville kanskje hatt oppi en halv banan, bare for å få konsistensen enda litt tjukkere, litt mindre vann. Og så er det good to go, men det var absolutt et fint alternativ til frokost hvis du ikke har tid til å lage havregrøt. For jeg synes havregrøten er best sånn som til frokost. Men det her er jo helt perfekt etter trening eller som sagt frokost hvis du ikke har tid til å stå og mekke.